Og være 29 i Sparebank 1 er i det store og hele kjempefint. Det kanskje aller beste med 29-programmet er at du som nyutdannet starter sammen med flere andre som er akkurat på det stadiet du er. Det er 4 stopp i 29-systemet, i 29-programmet i Sparebank 1. Så det er 2 år med 4 stopp av 6 måneder. 29-programmet i Sparebank 1 er såpass godt kjent, også internt. Altså hvis jeg presenterer meg selv, hei, jeg heter Simen, jeg er 29, så skjønner alle i Sparebank 1 hva det betyr. Fordi det 29-programmet er såpass bra kommunisert, og jeg føler at det har en veldig bra, eller en god standing i selskapet. I Sparebank 1 har jeg bestemt inntrykket at nær og dyktig faktisk er 2 verdier som ansatte identifiserer seg med. Hvis jeg skal nevne de 3 beste tingene med å være trainee i Sparebank 1, så vil jeg først si at det er utfordrende med spennende og varierte arbeidsoppgaver. Tillit, ved at leder og kollegaer har tillit til at du kan bidra med noe. Og det er sosialt. Jeg føler egentlig noen ganger at jeg fortsatt er student.